Hei, mitt navn er Sven Trygve Svensen. Jeg og min kone Råsne driver et lite prosjekt som heter Mathjelp på Sri Lanka. Der vi samler inn penger som gir mat til menneskene på Sri Lanka. Som dere har fulgt med på Facebook, så har vi nå gitt mat nå den siste måneden, og det har vært til stor glede for mange mennesker. Tusen takk for at du har vært med å gi penger og gaver til dette. Ved tillatelse så har vi nå fått filmer de mennesker på Sri Lanka som forteller deres historie. Det er noen korte filmsnutter. Så du får følge med på oversettelsen nedenfor, og så håper du vi til en god fornøyelse. දැන් කොරෝනා ප්‍රශ්න තියෙනවනේ ඒ සතර දෙයි ඔම තියෙනවා ඔය සිංහලද තමිල්ද ආ මට හිතුණා කතාවෙන් අපිට කවුද කියලා වැඩක් නැහැ කවුරු මිනිස්සයනේ මේ මිස් තමයි දෙන්නේ මිස්ට කියන්නේ